Pustepausen podcast. Oi, helsike. Ja, men da vil jeg bare ha en liten oppi her. Nei, det til dere, det gave. Oi, det det? Ja. Oi, tusen takk. Ja, tusen takk. Ja, det skulle gå mangle det. Helsike. Bare gøy. Gjestene begynner jo å overgå hverandre. Det blir jo masse. Ja. Plutselig så står det sånn her, ja, det er to biler utenfor her, så dere skal... Ja, dere får velge. Burde få han der, han er fra Tesla. Burde få han på besøk. Ja. Han er fra Tesla. Han har vært interessant, men vi må snakke engelsk. Cybertruck eller... Ja. Ja, kom helikopter inn der. Da tror jeg jeg hadde blitt nervøs. Da vet jeg ikke hva jeg hadde sagt da. Well, hello, so you like NASA and cars and... Velkommen til Bergen. Det er typisk alltid sånn der. Når det er sånn du sånn, yeah, so how do you like Norway? Alle sånne journalister og alle sånne, alltid hvis det er en utlandske etter, så, yeah, so how do you like Oslo? How do you like Bergen? Bare, det er jo alltid det der fokuset. Og jeg har hørt det også, at Norge blir litt sånn der, som en liten meme i hermetegn da, fra sånne i journalistverden, at Norge er så opptatt av å høre og få en bekreftelse på at sant, vi er flinke og det er fint her. Det er fint her. Ja, sant, vi har fjell. Så koselig. Ja. Jo. Fortell litt mer om hva du synes om landet mitt. Jeg driter i hva de gjør, rett og slett. Det er jo veldig klassisk norsk. Du sitter, det er det. Du sitter i sofaen, ser en film og så bare... Yeah, we're going to Oslo. Der borte har jeg gått, ja. Ja, der kjenner jeg meg igjen der. Ja. Men, det er jo sånn at i krigsseileren så ser du rett ja, ned. Ja, stemmer. Du ser et shot der du ser opp... Det er Nipedal. Ja, faktisk. Ja, og så ser du hålen og verft og alt. Ja, og men det blir jo litt sånn når du ser det på film og så bare sånn, wow, sjekk der da, sjekk der. Spoler du tilbake, det er sånn 2 sekunder. Sånn, der går jo jeg av og til. Ta bilder av dette. Ja.